Så hei, velkommen til neste forelesning om litt sånn REST og litt sånn REST API og litt sånn mock data og mock API og så videre. Og det som jeg ville fortelle i dag er noe som dere kommer å bruke uansett hva dere jobber med. Og uansett om dere jobber på sykehus eller om dere har forskjellige applikasjoner som skal jobbe sammen, eller om dere har forskjellige om dere har forskjellige datasystemer som skal jobbe sammen, eller om dere skal ha litt sånn software som skal jobbe sammen, da er det forskjellige varianter som vi trenger, som vi må implementere på en måte at de kan kommunisere med hverandre. Og spesielt på de store big player som jobber veldig mye med forskjellig hardware og software, eller på de store big player her i byen, eller generelt i Salten, eller i Narvik, eller Tromsø, eller overalt i Norge, handler det veldig mye om at software kan også snakke med hverandre. Og vi vil jo at ikke bare datasystemer snakker med hverandre, vi vil jo også at hele datasystemer, altså hele systemer, klarer å kommunisere med hverandre, og klarer å utbytte og bytte ut informasjon over en internettkobling. Og da kan det være en datamaskin med en webapplikasjon, eller med en webside, eller generelt med mobiltelefoner, eller masse forskjellige hardware-systemer, sensorer, alt mulig rart. Vi har brukt det med robotter, så dere har jo møtt Axel Transit. Vi har testet sånn REST API med robotteknikk og alt mulig, selv om det var i C++. Men det som er kjempeviktig nå, de fleste bedrifter trenger noen kommunikasjon som er basert over internett, som er basert over det, og samtidig har visse sikkerhetskomponenter. Vi trenger sikkerhetskomponenter som vi kan ha, og vi må lagre sånne strukturer på en måte som er at alle kan snakke sammen. Og jeg har inkludert ganske mange links, og selvfølgelig finnes det sikkert 100 ganger bedre YouTube-videos og andre websider som forklarer det på en annen måte, men jeg synes også den linken som jeg lagt inne fra Amazon, jeg er ikke så stor fan av Amazon, men ok, den linken var veldig bra forklart, og jeg synes den oppsummerte de viktigste komponenter. For jeg begynte, når jeg var student, jeg begynte ikke jobbe med det REST, for det fanns ikke så mye REST i dette, men det som jeg begynte med, og jeg var jo kommet fra C og C++, da var det at vi måtte lage APIs, vi måtte lage systemer, at forskjellige strukturer, forskjellige systemer kunne jobbe sammen. Og da snakker jeg om for eksempel hardware-systemer som jobber med software, eller da snakker jeg med forskjellige web-services som snakker om med forskjellige andre systemer, eller banksystemer, eller alt mulig rart. Og alt dette handler om pålitelige utbytte av kommunikasjon og data, men samtidig også den komponenten som har blitt veldig viktig i dette i tillegg, det har blitt sikkerhet. Så en kjempeviktig komponent, og jeg har nettopp vært, i går har jeg vært hos Luftfartstilsynet og laget en bacheloroppgave for dere med 20. Og da handler det 90% av dette møtet handler om sikkerhetskomponenter. Og jeg er ikke så opptatt av sikkerhet generelt, og jeg tenker ikke så mye over sikkerhetskomponenter, men når dere kommer inn på Luftfartstilsynet, det handler, du kommer jo nesten ikke inn, da trenger du jo en halvtime å komme deg inn, og få sånn QR-kode og alt mulig. Og man ser jo den utviklingen, hvor viktig sånne komponenter har blitt, at sikkerhetskomponenter med kombinasjon at visse systemer klarer å snakke sammen over en viss plattform, over en viss struktur, hvor viktig det har blitt. Og da ser man, og det spiller ingen rolle om jeg ser på Google sine løsninger, eller Amazon sine løsninger, men jeg har bare brukt Amazon sine løsninger, for jeg syntes den var veldig interessant, men det spiller ingen rolle om dere bruker Google sine løsninger, eller alt dette.
Da ser man at man vil ha løsninger som er bygd på forskjellige strukturer, forskjellige arkitekturer, som er bygd at man kan skalere de, at man kan bygge det opp og bygge dele, bytte ut visse moduler og visse systemer, at det er mulig, at man kan velge hvor mye er synlig og hvor mye er ikke synlig, og samtidig at man kan, og det som er, som jeg synes er det viktigste komponent, at man kan cross-platform kommunikasjon. At man har forskjellige strukturer, og de som, en som jobber på C++, og den sensoren jobber i C, men har hele visualiseringen er i JavaScript, eller i AngularJS, eller whatever. At man klarer å jobbe og lage systemer som gjør det mulig for oss at sånne systemer kan jobbe sammen på en måte at det er virkelig pålitelig, effisient, men også ja, performant. Altså at man virkelig har en performance som man kan bruke. Og da er det at da snakker vi om noe som har blitt en veldig viktig begrep, og det er REST, og REST har, det står jo helt i begynnelsen. REST står jo for Representational State Transfer, og API er også jo en viktig ting, Application Programming Interface, som står også sikkert noen sted, er også to forskjellige komponenter, som er jo viktig, som man må kombinere. Og dere vet jo, jeg ser det jo ofte, jeg har ikke så mye peiling om webbasert programmering, men jeg har ofte hatt behov å lage Application Programming Interfaces, APIs, for jeg har ofte hatt behov at en kamera jobber sammen med en webside, eller en kamera jobber sammen med en datamaskin, eller en mobiltelefon jobber sammen med en webtjeneste. Og da er det generelt veldig, veldig viktig at vi klarer å lage sånne systemer. Som sagt, som er skalerbart, som vi kan endre, og endre moduler, og så videre, men også som jeg ikke har sagt til nå, er at de er portabel. Altså at jeg kan bære de fra A til B og kaste de inn til et helt annet environment, og da funker det. Sant? Det er det som man funker. Det er sånn, når man forestiller seg at man har en fisk, og så man kaster den inn i helt annet vann, og den fisken overlever. Så man må passe seg at dette vann som man bruker til den fisken er på en måte at man kan bruke, at den fisken kan overleve. Det er samme for sånne strukturer. Jeg må lage et system rundt dette, at jeg klarer at alle de forskjellige moduler kan snakke sammen. Og derfor er det så viktig. Og om man ser på de store bedrifter her i Salten, eller generelt alle de store bedrifter som har samarbeid med UiT, egentlig alle jobber med APIs eller med REST APIs. Altså, egentlig alle trenger den kunnskapen, og vi må jo jobbe masse med big data, og vi har jo lært oss hvordan vi kan håndtere data på en bra måte, og hvordan vi kan tenke på sikkerhet og juss og etikk og så videre. Og da må vi også klare å løse sånne utfordringer at vi kan presentere, eller at vi kan implementere dem. Og da har vi forskjellige systemer. Om vi ser på, altså generelt, de fleste av dere vet jo hva en API er, om man har glemt hva en API er, ja, jeg er så snill også bare google litt, det er jo klart. Og her finnes det flere lenker som jeg syntes var veldig interessant. Det som jeg synes generelt er viktig, om man lager en API, man trenger ikke forstå alltid hva er de forskjellige partnere som skal snakke sammen. Det er mer sånn, ok, hva er den fellesnevneren av alt dette? Hvordan kan jeg lage et system som virkelig klarer å kommunisere sammen? Og da har det jo blitt så at de fleste varianter er basert på web, er basert over internett, for de fleste kommunikasjoner kan jeg lage på en måte at jeg kommuniserer over nett. Og over nett, da snakker jeg om HTTP requests, da snakker jeg om ja,
URI eller URL og så videre. Og da snakker jeg om, ja, om requests generelt, men også snakker jeg om, ja, om andre komponenter som vi kommer og snakker om. Og det finnes mange eksempler som forklarer en REST API, som forklarer litt som ja, hvordan det fungerer og sånn. Og jeg husker når jeg lærte om REST API første gang, da var det sånn, da snakket man om sånn telefontjenester og sånn. Men den eksempel som jeg har forsøkt å bruke, som jeg fant på nett, var en sånn reservation service, som er ikke vanskelig å forstå, men generelt er det, jeg forsøker å lage sånne, å lage spørsmål fra client til server, basert på HTTP requests, og basert på kanskje, altså, kanskje egne links, altså kanskje egne informasjoner som jeg har, altså kanskje den grafikken som jeg har ned, som forklarer det bedre. Så jeg forsøker å ha en helt nøyaktig representasjon av noe som er direkt, har en direkte kobling til en annen tjeneste. Så om jeg kommer til sånn plattform som kanskje er sånn utgangspunkt å finne den beste servicen til mitt behov, da kan man bruke REST APIs, for da bruker jeg systemer som har midt imellom en overgang, en bindeled, som kan være masse forskjellige varianter, som står her, for eksempel her som Web Reservation Service, som kan jeg bruke som utgangspunkt, som tar de requests og tar de services som jeg trenger og kobler de med hverandre. Og da har jeg til alle forskjellige varianter, til alle forskjellige requests, har jeg en annen output. Og det er det som jeg synes. Den som lagde REST fra bunnen av, den heter Roy Fielding, og han sa også at det handler mye om kommunikasjon mellom forskjellige datasystemer, og det handler alltid om elementer, om requests, om services, og det handler det også om hvilke regler må jeg bruke eller lage at de forskjellige systemer kan jobbe sammen. Og om vi snakker om regler, da snakker vi om APIs. For APIs er egentlig ikke mer enn at jeg forsøker å lage sånne rammeverk til de forskjellige strukturer, og at de kan jobbe sammen. Og da er det en komponent som vi trenger, og da er det at vi har full forståelse. Hva er de data jeg bruker? Hva er de komponenter jeg må bruke? Og hvordan kan jeg nå de? Og hvordan kommer jeg med fra A til B? Så hva er den pipelinen som jeg bruker? Og da er den hoved- og den basisstrukturen som jeg ville gjerne presentere, som jeg fant på en forelesning fra Columbia State, som var en av de beste forklaringer. Og de requests, eller de spørsmål, er basert på direkte HTTP requests, eller direkte lenker, som jeg har i en form av URI, som dere vet jo fra mobil utvikling og sånn, som jeg kan bruke på en måte at få alltid en ressurs på den måten som jeg vil ha. Så jeg må dele opp ressurser som kan være data, bilder, video og så videre. Jeg kan dele de opp, og jeg kan lage sånne requests på en måte at jeg får eksakt den ressursen tilbake, en webside, generelle data, generelt. Dere må alltid tenke at det er sånn web, sånn telefontjeneste, jeg ringer de og snakker, ok, jeg vil ha dette, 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 og jeg er en sånn member, jeg er en premium member, og jeg vil ha det. Og få den ressursen tilbake, at man får sånn oversikt, for ofte er sånn, jeg har også lest noen gang, jeg har forsøkt å inkludere det også i PowerPointen, det er sånn, når du går til YouTube og skriver inn, jeg vil ha forskjellige
Batman-videos, og da kommer man og en liste av forskjellige videos. Og den video som man synes best, den tar man. Og det er eksakt det som skjer egentlig på REST-APIs. Man bruker det som søkemotor og får den beste ressursen og får den beste tilbake av dette som man vil. Og da kan det ofte være en side, altså page, eller det kan ofte være en service, eller det kan være en datasett, eller det kan være en bilde. Og når vi snakker om big data, er det jo kjempeviktig om vi lager systemer som når oss, og som får oss eksakt den dataen som vi trenger. Og spesielt når vi lager webapplikasjoner, eller webbaserte applikasjoner, eller applikasjoner som har en veldig tilknytning til web, da er det kjempeviktig at vi lager sånne systemer som virkelig kan nå de strukturer som vi trenger. Og her er bare en forklaring av han, som sier sikkert det samme, men også at man alltid, altså det er en eksempel som jeg bruker ofte. Jeg husker ikke hvor jeg leste det, men det var et veldig fint eksempel. Som sagt, det med YouTube, at man skriver inn forskjellige ting, og man får den beste outputen. Og kanskje til og med at man har forskjellige members, at man kanskje en premium user, eller en basis user, eller en super user, eller whatsoever. Så også at man bruker det. Og det er veldig mange, veldig mange, i veldig mange områder trenger vi den kunnskapen. Og om vi lager, og nå er det sånn, når vi lager sånne systemer, da må vi alltid tenke, ok, hva er en ressurs? Hvilke systemer trenger vi? Hvilke systemer kan vi bruke og identifisere sånt? Og da kan vi se det litt an hva det er. Og det første ting er, jeg må tenke først, ok, hva er en ressurs? Men det er ikke vanskelig å finne ut hva er en ressurs i mitt system. Men det er mye vanskeligere, og det er mye viktigere, at jeg bygger opp min data på en måte at jeg kan bruke det som ressurs. Og det er det som er viktig. For mange bedrifter har en veldig stor datasett, men kanskje jeg må lage det i en XML-fil, for kanskje jeg må lese ut varianter. Jeg må kanskje behandle ting på en annen måte. Eller jeg må kanskje skrive det ut til en ekstern device. Og da er det så viktig. Jeg må finne en god representasjon av de ressurser. Så jeg må finne en bra måte. Og dere har jobbet med XML i mobilapplikasjoner eller sånn, og dere ser jo den store fordelen om man jobber med en extensive markup language og sånn. Og jeg synes det er jo veldig stas å jobbe, men samtidig, det kan jo også være litt sånn vanskelig kanskje om vi går tilbake med andre utstyr eller andre hardware-systemer eller så videre. Så man må finne den beste løsningen, og det er ikke alltid at en HTML-fil er best, eller XML er best. Det er klart, i mange områder har HTML blitt en ganske bra løsning å visualisere ting, eller kanskje lesbart og så videre. Men ikke alltid. Om vi snakker om en robotsystem, eller en drone, eller vi snakker om sensorer, ja, hva vil jeg med en HTML? Da må jeg bruke Telnet, og må jeg lage en bash-file, og må jeg bruke det, og kanskje visualisere det med, vet ikke, med knoplott, eller whatever. Så det er kjempeviktig at man finner den beste måten. Men så selvfølgelig, og selvsagt, om vi bruker REST, er jo det webbasert. Og webbasert betyr jo alltid at vi har get, vi har post, vi har update, vi har delete. Vi har alle de ting som vi trenger om vi bruker HTTP requests. Ved alt dette kan vi bruke fra client til service. Og alt dette kan vi bruke og gjøre et system som er enten skalerbart, som er enten moduliserbart, altså at jeg har moduler som jeg kan bruke, men samtidig også at jeg kan lage sånne requests på en enkel måte, at alle strukturer, alle involverte partner kan lese det og kan jobbe med dette. Og da finnes det visse strukturer som jeg syntes
var kjempeviktig, og det har jeg, derfor har jeg, derfor bruker jeg det i min PowerPoint, at jeg bruker det som jeg synes er de viktigste komponenter når man jobber med REST. Og da er det en ting som man skal alltid tenke på, det er skalerbart. Altså at ting er skalerbart, og om jeg vil ha at et system er skalerbart, da er det veldig viktig at det er stateless. Og stateless kan bety ganske mange ting, men stateless betyr også at fra client til service sin side, at alle informasjon må være synlig av den hele prosessen. Så om jeg vil lage og implementere et system som er skalerbart, da er den stateless komponenten en viktig ting om jeg vil gjøre systemet som er skalerbart. Og det har vi hatt ofte. Vi har hatt ofte utfordringer at flinke studenter har jobbet på en bacheloroppgave, har lagt et veldig fint system, men dette systemet kunne man ikke skalere. Så problemet var at man ikke kunne skalere det, og da var det en kjempe, kjempe dum, egentlig dum situasjon, for man kom seg ikke videre. Og da jeg har nettopp hatt et møte i går med videre, og de sa, ja, men den outputen av de studenter var egentlig veldig bra, men vi kunne ikke bruke det, fordi hele outputen av den REST-API'en var ikke skalerbart. Og når vi begynte å gå videre et steg og ville inkludere 5 studenter i tillegg, da var det ikke brukelig. Så derfor skalerbar, altså om vi bruker skalerbare ting, er det kjempeviktig. Og vi har jo allerede snakket mye om hvordan vi kan skalere ting. Og vi har jo for eksempel snakket om Gaussian Pyramid eller Laplacian Pyramid. Og selv dette kan være en viktig komponent å bruke ting og gjøre ting skalerbart. Så selv dette. Men selvfølgelig, om vi snakker om webbaserte strukturer, da er det jo noe annet. Så vi kan bruke andre strukturer også som hjelper oss å være skalerbart. Om dere kommer i din situasjon nå til bachelor og bacheloroppgave, at dere skal lage systemet, vær alltid obs at dette system skal være skalerbart så mye som mulig. Altså at dere tenker alltid, den komponenten er noe som kan være viktig. Det er klart ikke viktig å gjennomføre en bachelor, men klart viktig om dere vil bruke det på CV'en, eller om dere vil kanskje bruke det videre. Det er kjempeviktig. Så please, dere, tenk på den måten. Og selvfølgelig, vi har jo, ja, som sagt, vi har brukt HTTP requests, vi bruker det, men vi bruker også andre komponenter som er viktige, som vi har jo sagt, okay, statelessness, som sagt, er jo også at hele prosessen er bygd på en måte at jeg ikke trenger å lagre, at jeg ikke trenger å lagre all den data. For dere må alltid tenke det må fungere på forskjellige måter, og om jeg trenger å ha en pipeline som lagrer alle de data hele tiden, da er det problematisk, og da klarer jeg ikke å løse mine problemer lenger. Så det er de ting som er kjempeviktige. Men om man tenker på de komponenter som er viktigst for oss, og de komponenter som er viktigst for oss å forstå hva vi trenger, da er det 3 store komponenter som vi må alltid løse. Og da er det at det er simplicity, altså at det er enkelt, og det er ikke så, at det ikke hele arkitekturen og hele modulsystemet er enkelt og modulerbart, altså at det kan bruke alle komponenter som moduler, som vi kan dele ut, eller teste ut, eller bytte ut, men samtidig også at hele designen og hele arkitekturen av hele systemet er såpass enkelt at alle som skal jobbe med dette, og alle skal kanskje lage en viss komponent for det, at de har ikke noen problem å dele ut andre ting. Og del nummer 2 er skalerbart. Det er klart, det har vi snakket om, at vi gjør det fra, på server-siden, men også client-siden, og samtidig også kompatibilitet. Men det er egentlig en ting
om vi snakker om kompatibilitet, når vi bygger REST APIs, vi vil jo alltid kombinere visse komponenter. Software til software, hardware til software, og så videre. Forskjellige systemer som må snakke sammen. Og da tenker jeg egentlig alltid, som utgangspunkt, som basis, må jo være et selvfølgelig, at man tenker på kompatibilitet. At man tenker på den måten. Men om man leser litt i hvordan Google har løst sånne ting, eller hvordan ja, Microsoft løste sånne ting, så ser man jo også hva de mener med kompatibilitet. De mener ikke bare hardware- og softwaresystemer. De mener også at sånne services som er lagd og kanskje er på en klient og kanskje brukt å få informasjon fra en server eller få informasjon fra forskjellige plattformer, at de services er bygd på en måte at de enten bygd at man kan bytte de ut, at de er bygd på en måte at man har forskjellige programmeringsspråk, men samtidig også at man kan bruke det i forskjellige varianter på forskjellige plattformer. Og det er det som de også mener om de snakker om RESTful server eller generelt REST API, at man, når man snakker om kompatibilitet, at man lager det på en måte hvor det er veldig viktig at man kan dele ut services. Og de som ikke har så mye forståelse om services, det er alltid lurt at man begynner å besette seg litt med dette, også for services, spesielt om man er glad i mobilutvikling eller webutvikling, er jo kjempeviktig. Jeg jobber jo alltid litt sånn ved siden av med mobiltelefon og så videre, selv om jeg ikke har så mye erfaring med det, men jeg synes alltid den forståelsen hvordan services fungerer, er jo det kjempeinteressant, og det er det som er viktig. Jeg kommer fra C og C++, og da trengte man ikke tenke så mye på services. Men nå, jeg har masse utfordringer nå, når jeg vil lage mine visualiseringstools på sykehus, og vil teste det på en mobiltelefon. Det er klart jeg kan lage det i Visual Studio i C#, men jeg må også ha forståelse hvordan jeg kan sende det videre, og så videre. Så det finnes masse muligheter som vi kan gjøre, som vi må teste, som er viktig for oss. Så det er kjempe. Og klart, om vi har tenkt på de services, da har vi også, ja, vi har jo snakket om generelt web-API og generelt, men også, vi må finne en måte, og det er en veldig stor behov, eller har blitt en veldig stor behov, at vi har forskjellige systemer som vil jobbe med mobile applikasjoner, som tenker på sikkerhetsaspekter, eller tenker på forskjellige versjoner, som vi har forskjellige versjoner som vi må jobbe sammen og tenke, okay, hvordan kan vi løse det? Og vi har kanskje en Android-versjon som litt gammel, og kanskje vi har noe annet den varianten i Java, og den andre er i Kotlin, og vi vil ha litt sånne utfordringer at de kan snakke sammen. Og da vet vi jo, vi har mange muligheter der, men om vi har kanskje Xamarin i C#, og har kanskje vil nå visse komponenter der, da må vi finne okay, hva er den beste metoden. Og da finnes det jo veldig kjekke løsninger, om vi snakker om, altså det har jo blitt veldig populært med Microsoft Azure og så, som jeg også synes er veldig kjekt å bruke. Og jeg hadde ikke hatt så mye erfaring for et år siden. Jeg har ikke så mye erfaring heller nå, men jeg synes det er veldig stas å bruke, så jeg kan bare anbefale. Og man ser jo også hvor stor behov det er med C#. Altså, det er ikke mitt favorittspråk, og jeg gjør jo ofte reklame for C#, men om man ser hvor mye behov det er for sånne tilfeller, for sånne komponenter i realitet, da må man bare akseptere det. Og det er veldig kjekt. Jeg husker at visse personer har jo vist meg forskjellige varianter hvordan de har laget en webside. Og jeg har jo ikke peiling hvordan man lager en webside. Jeg kan ikke ens HTML. Men man kan jo lage det jo i C# nå, og kan lage veldig kjekke applikasjoner. Og derfor er det så viktig at man, om man har forståelse hvordan sånne services og hvordan sånne systemer kan jobbe sammen,
at man får en mye bedre output. For de har ingen vits om de sier ja, men jeg er så glad i Python, jeg skal løse alt i Python. Ja. De har ingen vits om den bedriften eller om dette systemet fungerer kun på C++ og C# eller vil ha noe annet. Da må jeg finne en måte hvordan jeg kan lage det. Og da er det viktig at vi også lager det systemet, at vi kanskje kan teste de til ting. Og da er det en komponent som vi kommer og snakker om neste gang, og det er mock eller mock API og så videre, som man bruker og simulerer ting som man bruker i utviklings- og testingsfase. Så det er det som jeg kommer og snakker om siste gang, men det er det som jeg ville gi dere i dag, var at vi har en viktig komponent som er veldig mye snakk om, og som vi trenger nå hele tida. Og det er REST, eller det er generelt APIs. Og APIs er viktig at vi vet hvordan vi takler ting. Og den siste sliden som jeg ville vise i dag, er hvordan ser en sånn REST-API ut? Hva er de basiskomponenter? Hva trenger vi? Vi trenger alltid en client, en server. Og vi bruker HTTP requests, eller vi bruker URIs, og få informasjon ut av det. Og det kan være JSON-filer, det kan være litt forskjellige ting. Altså, man kan bruke Node.js eller sånn. Så viktig er, jeg bruker den basisstrukturen av HTTP, altså get, delete, post, whatever. Eller put, ja klart. Men å få eksakt dette som jeg vil, det bruker jeg basert på Uniform Resource Identifiers, som har eksakt til den servicen som jeg trenger, og til den ressursen, altså på REST sier man alltid ressurs, til den ressursen som jeg trenger, at jeg får eksakt den outputen som jeg vil få. Så please, uansett hvor dere jobber neste år, jeg tror 60, 70, 80% kommer å bli bruk av forståelsen av REST-API, eller virkelig må gjøre en komponent i en API, eller må jobbe med REST og så videre. Så det er ganske mye og ganske viktig, spesielt når vi jobber med ulike systemer. Da kunne det passe inn til smart teknologi, ellers om vi jobber med big data. Derfor passer det inn i alt dette. Dere ser jo e-helsespesialiseringen, hvor mye snakker vi om helse? Veldig lite. Dere ser jo dette fag er jo en blanding av embedded systems, digital signalprosessering og big data. Og kanskje litt maskinlæring. Så det er jo, men uansett hvilken spesialisering dere har tatt, eller dere tar, er jo det, dere trenger alt. Så alt, om jeg ikke har en forståelse av JSON, gjør, ok, da har jeg et problem. Jeg trenger kanskje ikke lage alltid en JSON-fil selv, men jeg må ha forståelse. Når jeg trenger jeg det? Når klarer jeg ikke? Men jeg må ha forståelse av visse komponenter, og da er det enten C-sharp, JavaScript, AngularJS, Node.js, TypeScript, whatsoever, eller da er det C, C++, C-sharp, sånne komponenter, eller Python, det er klart. Python vet vi, men det var alt det som jeg ville snakke om i dag. Jeg er litt mer tilgjengelig også nå for bacheloroppgaver, som de som har allerede flere spørsmål. Det kom flere spørsmål allerede. Men please, ta gjerne kontakt nå, og please, begynn med den prosessen med bacheloroppgave så raskt som mulig. Så takk for i dag. Håper det var litt interessant. Jeg synes det er kjempeinteressant. Jeg har ikke så mye peiling om web, men jeg har jobbet masse med APIs, og jeg synes det er så stas om forskjellige systemer klarer å snakke sammen. Og det er kjempebra. Så takk.